det blir litt mer fart underveis på de to første rundene. Og så skal vi se det andre hoppet til Shango Wei på 2,38. Her han setter personrekord med 3 centimeter og legger seg på andre plass. Eric Kinnard har blitt nummer 3, og Mutaz Essa Barsim har vunnet høydekonkurransen.